Hold med det. Du må klippe deg. Det slår. Ikke så skrik av eller noe sånt. Legg på det sånn. Og så snur du sånn. Under sånn. Så slipper du bare bort. Nei, ikke stress. Du vil bare slippe. Hold pusten normalt. Det går så fort at. Ok, sitt helt i ro. Slapper du den så vi bare bort her. Kommer nå et lite stykke akkurat i. Men gjennom. Pust normalt. Ikke stress, for nå er det øyeblikk ferdig. Sånn. Ja, det er ferdig. Det er ikke mer som er rundt. Så kan bare sette på kula. Skal vi ikke se. Nei, nå skal vi se. Der kommer han. Får han riktig på gjengene. Hold tunga ute når jeg slipper. Jeg skal snart få han inn. Jeg skal bare stramme kula. Inn i munnen. Hvordan gikk det? Det var ikke så galt i fotet da. Nei, de fleste kuler sier. Jeg synes det var helt sånn. Men mer enn det som er nødvendig. Du, sjekk snart.